Etisk bankguide er en guide for forbrukerne, der man kan gå inn og se hvordan sin egen bank eller andre banker i Norge kommer ut på områder som etikk og bærekraft. Sammen i samarbeid mellom Framtiden i våre hender og Forbrukerrådet. Derfor så står vi her sammen. Formålet er jo å igangsette dette vi kaller race to the top, kappløp mot toppen, hvor bankene i stedet for å konkurrere på pris, konkurrerer om å bli best på etikk og bærekraft. Jeg tror norske kunder skal ha et godt grunnlag for å ikke være kunde i en bank som ikke tar etikk og bærekraft på alvor. Vi er veldig glad for å se at veldig mange av bankene har forbedret seg kraftig, men det er fortsatt noen få banker som troner på toppen, og vi ser jo at Kultura Bank igjen kommer spesielt godt ut. De skårer 100% på en rekke områder og er spesielt god innenfor miljøområdet. Kultura Bank var jo gullvinner i fjor og det samme i år på 97 av 100% mulig skår, og det er jo imponerende. Prisen for årets beste bank, gulldiplomet, går til Kultura Bank. Fantastisk hyggelig for andre år for alt å komme på topp av etisk bankguide. Og først og fremst så tenker jeg at det forplikter. Vi skal hjem etter festen, og så skal vi arbeide videre for å holde vår posisjon og holde vår standard, da, først og fremst. Vi håper at flere av bankene vil gjøre mer av det som Kultura gjør.